Det er to riktige aktører her. Det er Johannes, spillemann, vinner av landskappleiken i klasse A i 1990 i Nordfjordeid. Og så har han flere kulturpriser, Sauer og Telemark i hvert fall, det jeg vet. Og så med Nils da, nestoren her. Han har i fjor så fikk en kongens fortjenstmedalje sølv for fortjenstfullt og nyttigt arbeid i samfunnet. Og da måtte han, som ellers, og derfor kongens fortjenstmedalje gul, så måtte han på slottet. Men da var han på kjente stiger, for der hadde han vært fyr. Der hadde han vært året fyr som en ildsjel. Så er det Myllaren, Myllarguten, Møllerguten, som har forskjellige navn. Myllarguten, så er det i Vestlemark, her i Sauværa, så sier det Møllerguten. Men så er det spørsmål, om ikke begge deler er feil, kanskje han skulle hette Møllerguten. For det er ganske mye som tyder på at han var, egentlig var son til smeden Ole Knudsen Møller på Hørteverket. Da var han altså da lausunge, det var han jo uansett, for Gunhild hun var ikke gift. Og han var lausunge, og det er greit nok, men han var ikke som det stendig i kirkebøken, uekte barn. Det finnes ikke uekte barn. Det måtte være sånn prøverensjonger eller noe. Men han gikk på en klokkeslett midt på dagen med mat til far sin oppe på Rjukan. Og da er det en tradisjon som jeg fortalte, jeg har hørt på gjennom flere for så vidt, at når de så den der guttungen kom med matpakka opp til far sin på Rjukan, så sa de det at nå er klokka det og det, for nå kommer Møller, ungen med mat til far sin. Der satt en spillemann på fjellveggen og spillet. Tenkte hun. Nå har han kommet dit, og nå er han opptatt med noen slott der som han heller på over på da. Og så hørte hun veldig tydelig en slott. Og hun gikk på da over, kom ut på brua og kom godt over på andre siden. Men da hun kom nesten over brua på kanten, så hun nok det at det ikke var han Lars, som han hette, tror jeg, som spelet, det var en helt annen figur. Og han hadde da et hønn, eller to hønn oppe på huvudet til og med. Da skjønte hun at dette var for vesen, og hun bråsnudde, og tok flukta tilbake, men utyske hevde seg opp, og nådde hun da hun var vel midten på brua, og hevde seg opp på ryggen på henne. Og hun slepa dette her med seg over kantene til hun kom inn på fast grunn. Da ble det borte. Men Siri gredde aller å reise seg etter den dag. Hun gikk kroket av sin dag. Men slotten husker hun, sa hun. De var vesle myllarguten, Norges beste spillemann. Satt med fela onden uten, der den strie helveran. Med sin hug han
satt og drømte opp i grønne bjørkeli. Rare låt, feie urgås drømte, springdans leika seg der i. Da den interesse for bygdedansen, og dans og felespill, og det miljøet som følte, det var liksom ikke bare når det gjelder dans, men det var miljøet rundt det, festlighetene, bunadene, og hele den der tingen som følger rundt dette miljøet.